Velkommen til Typisk deg. I dag så skal det ha... Ja, men svarte balle, da. Hvorfor har jeg fått den her nå? Du står nærmere 5 meter fra krysset her. Nei, det gjør jeg vel ikke. Det gjør jeg vel ikke. Se her, da. 1, 2, 3, 4, 5. 5-25, tenker jeg. 5-25 er det! Blank! Hei, Petter. Prøv å ta litt mer tak i det. Hør nå, altså, du har jo nå en ganske god setning, egentlig. Men du må jo legge trykk på det viktigste. Det er ordet blank skal du ta tak i. Ja. Altså, det var 5-25. Blank! Du får litt trøkk bak der. Og du har sånn, du kommer røyk ut av det. Ja. Altså, jeg lager frosserøyk, jeg. Ja. 5-25 blank! Ja, det er ikke så gærent, men det er bedre hvis vi har en slags kurve her nå, men det er jo langt fra perfekt. Kjenn på støtten! Ja, okay. Kom gjerne med noen spritter, kjenn på støtten! Ja, nå begynner du for høyt. Du må sette kontrasten opp. Begynn rolig. Det er fint at du begynner rolig. Okay. Og så kjører du maks på slutten. Okay. Så fyrer vi gjerne en bitteliten pause før gang, så du får trukket. Kjøp på. Ja. 5-25 blank! Der satt den. Yes. Du er stolt her, ja. Ja. Velkommen til Typisk deg. I dag skal det handle om sinne. Hjertelig velkommen til Typisk deg. Setter du deg ned, rolig, og holder kjeften din, så følger du med. Blank! Ja, sånn er det.